Med en historie som går helt tilbake til 1945, er Ålesund Boligbyggelag et av Norges eldste og mest tradisjonsrike. Vi har i dag rundt 6000 medlemmer og forvalter mer enn 100 boligselskaper med ansvar for omkring 2900 boliger. Vår visjon er å være ditt førstevalg på Sunnmøre. Hver dag arbeider vi for å gi våre medlemmer og boligselskaper en merverdi i form av blant annet forkjøpsrett på boliger, bonus på varer og tjenester og teknisk og økonomisk boligforvaltning. ÅBO består av 12 engasjerte ansatte med høy kompetanse innenfor et bredt spekter av fagområder. Hos oss får du profesjonelle råd, personlig veiledning og nyttig informasjon som gjør det litt enklere for deg i hverdagen. Spør oss. Vi er til for deg. alesundbbl.no